Kaffepraten I samarbeid med Snåsavann, ren natur. Nea Radio, verdens beste trønderradio. Trøndelag Kraft, vi gir hele Trøndelag Kraft. Og Norauto, biler for alle. I dag vi I kaffepraten her på InnoCamp I Steinkjær. Gjesten min konsernsjefen I NTE, Kristian Stav. Og vi skal snakke om hvordan vi skal kunne skaffe nok fornybar energi I en tid der verden må fase ut den fossile energien. Kristian Stav, hjertelig velkommen hit til oss I kaffepraten på Trønder TV. Tusen takk. Du jo konsernsjef I NTE. Mm-hmm. Har jobbet der helt siden 2007, så du begynner å ha bra ansiennitet I NTE. Hva det som så artig med å være der? Da? Du en mann som kunne velge av raka jobba, men velge å bli ved NTE. Ja, nei, det jeg inne med et 15 år, ja. Det jeg inne med at jeg har ikke det sånn referert så mye over, men når du sier så, så jo det ganske lenge, ja. Men det for det første så en spennende jobb. Mye utfordringer. Vi har jo for mange forskjellige virksomheter. Vi produserer jo strøm, og så distribuerer vi oss selv. Vi både strøm og tjenester knyttet til det. Vi har en bredbåndsvirksomhet som både på utbygging og innholdssalg, og vi har Midt-Norges største installasjonsvirksomhet. Så det en sånn mangeslungen virksomhet som gjør at du kommer bort I veldig forskjellige problemstillinger. Så det sånn, det artig. Mm. Og så det jo en jobb med mening. Da. Vi jobber jo med hverdagen til folk. Sørger for at det lys I pæra, og at de får kokt seg kaffe om morgenen, og at TV-en og mobiltelefonen, ikke minst internettet, fungerer. Og liksom, så vi tett opp til hverdagen til folk, som jeg synes givende. Jeg med liksom på å utvikle Trøndelag fremdeles, som jeg har gjort i 100 år. Og så det jo det overskuddet vi genererer, det går jo tilbake til fellesskapet på en eller annen måte. Det forsvinner ikke ut av landet til noen investere. Det går enten til staten I form av skatter, eller det går til vertskommunene gjennom avgifter og konsesjonskraft, eller som utbytte til eierkommuner. Så det blir igjen I lokalsamfunnet, så det synes jeg. Og så det en fantastisk gjeng å jobbe sammen med også. Det ansatte I NTE, det utrolig dyktige og engasjerte folk som står på for Trøndelag hver eneste dag, og det gir også inspirasjon og glede også, så det en kombinasjon av mange ting da. Mm. Så det har nå blitt 15 år. Ja. Så, ja. Ja. Og det siden 2012 du har vært konsernsjef. Ja. Ja. Du, jeg synes du gir meg mange gode stikkord allerede I første svaret ditt på ting som jeg kan tenke meg å snakke litt med deg om. Da, fordi at du sier jo det med at det lys I pæra og du kan koke kaffen din om morgenen og I det hele tatt det med altså strømmen som jo vi tar for gitt. Ikke sant? I Norge I dag tar vi det for gitt. Jeg har jo vært med på fortellingen om der du møtte folk når de husker når de fikk når strømmen kom til bygda. Ja. Men det jo ingen ungdom I dag som reflekterer over det I Norge. Men det sånn at vi kan ta det for gitt? Altså at jeg tenker det nok strøm da for å bruke det folkelige? Nok strøm, ja. Ja. Og vil det være det? Ja. Nei, nå det sånn at du spør folk I dag, så husker jeg ikke at strømmen var bort. Nei. For det spør vi om. Ja. Så, og det klart, folk tar det for gitt, ja. Og vi som jobber, og jeg synes jo også det sånn, kanskje tar vi litt for lett på det, for det klart det et ganske stort apparat bak. Det store investeringer, det mye penger som skal til, og det også mye folk som skal til sånn, I bakgrunnen for å få det her til å snur og gå rundt, uten at vi merker noen ting, for det det som Det som målet vårt, sant? At du skal jo ikke merke noen ting, det skal være der når du trenger det. Både strøm og internett og TV. Og så har vi nok strøm? Veldig godt spørsmål. Og det jo egentlig, med tanke på de siste dager, både klimareporten som kom nå på mandag, de hendelsene som har vært i Europa og I verden for øvrig I år, med flom og ekstrem varme og skogbranner,
Så det ikke noen tvil om at, at verden i ferden på å bevege seg i en retning klimamessig som, som er ødeleggende på sikt. Og skal vi få gjort noe med det, så må vi ned med klimagassutslippene. Og da må vi ha mer fornybar energi på sikt. Både konvertere noe av den energien vi bruker i dag, for det ganske mange som tror at i Norge i dag så vi jo 100% fornybar. Vi har jo vannkraften vår, så vi har jo strømmen vår, så jo fornybar. Men i Norge i dag er det sånn at faktisk halvparten av den energien vi bruker, den kommer fra fossile kilder. Så vi er nødt til å gjøre noe med det, at få konvertert det over til fornybar energi. Da trenger vi mer energi. Skal vi få skapt nye grønne arbeidsplasser til erstatning for dem i olje- og gassindustrien som etter hvert fases ut, så trengs det også mer energi. Og den energien må jo være fornybar, ikke sant? Så selv om vi har nok i dag, og vi kanskje har nok de neste årene nå, altså de fleste analysene sier at vi har kanskje nok strøm i Norge frem til, til 2030, hvis verdens utvikler sånn som vi tror, da, så har vi for lite på sikt. Ja, 2030 er jo ikke... Det er jo lenge til, ikke sant? Det er ikke lenge til. Og skal du bygge ut noe mer fornybar energi, så tar det sånn 10 år fra du liksom begynner å tenke på det, og kontakte grunnere og myndigheter, til liksom kraftstasjonen eller vindparken står der, så tar det 10 år. Så derfor må vi ha den tanken, to tanker i hodet på en gang, at vi må klare da å legge til rette for mer fornybar energi i Norge, selv om vi akkurat i dag har nok. Og da beveger vi oss jo inn i et annet minefelt, altså klima, klimakampen, klimadiskusjon er jo definitivt et veldig politisk betent, viktig tema. Men det blir jo ikke mindre hvis vi på en måte da beveger oss over i å si at vel, av hensyn til klima så må vi produsere mer fornybar energi, og så snur oss over til arenaen for å produsere fornybar energi. Da. Altså, jeg satt jo i regjering i 2000-2001, den berømte Stoltenberg 1. Ja. Ja. Og da var det vel at Stoltenberg på en nyttårstale sa at tiden for de store vasskraftutbygginger er forbi. Og det har jo egentlig på det her siden av årtusenskiftet vært utbygd få vassdrag, fordi at du da går deg opp i naturvernspørsmål. Og så har jo svaret vært vind. Men der har du jo tett i grader smulig også den siste tida med, du har jo en kollega i sør i hvert fall som har vært i hardt vær ute på Frøya i det hele tatt. Hvordan skal vi få til å produsere mer fornybar energi da, når ingen vil ha produksjonsstedene der? Nei, det er det som er litt av den store utfordringen i dag, synes jeg, som kanskje for få tar inn over seg. Da. Nå har det jo sånn, alltid vært sånn at kraftutbyggingen har vært omstritt. Det var et uproblematisk følge, sånn som du sier, sant, med altatbyggingen og så videre. Så det var jo veldig omstritt den gangen også. Men i dag så er vi, altså, det som er hovedproblemet i dag, at det er ikke noe sammenheng mellom klimapolitikken, næringspolitikken og energipolitikken. For hvis du spør folk flest og politikere, så er jo alle sammen for klima. Kanskje mer og mer, sånn. Vi er nødt til å gjøre noen grep for å få ned temperaturøkningen. Da må vi også kutte CO2-utslipp, og vi har mer fornybar energi. Alle sammen er for nye grønne arbeidsplasser, sant? Som vi skal leve av. Vi må forbruke kraften i Norge, skape arbeidsplasser, skape industri i Norge. Så alle sammen er for det. Men i energipolitikken så er det svært få, kanskje ingen, som er villige til å ta konsekvensen av det. Og si at skal vi få til, skal vi lykkes med klimapolitikken, skal vi lykkes med næringspolitikken, med nye grønne arbeidsplasser, så trenger vi mer fornybar energi. Og det har en konsekvens. Du får ikke bygd noe mer fornybar energi uten naturinngrep. Vi kan selvfølgelig gjøre det mye mer skånsomt i dag enn tidligere. Og vi kan gjøre det kanskje på områder som allerede er utbygd. Og vi må selvfølgelig hensyn ta naturmangfoldet og alle andre ting som hensyn tas i sånne typer prosesser. Men det å tro at vi skal lykkes med klimakampen og nye grønne arbeidsplasser uten at vi må prioritere og kanskje godta noen flere utbygginger, det har ikke jeg tro på. For selv om du energieffektiviserer så mye som mulig, det er vi jo veldig for. Jeg sier hjem til ungene mine at når vi slår av lyset, så strømmen er alt for verdifull til det vi kan sløse med. Men selv om du har storstilt energieffektivisering, selv om vi oppgraderer vannkraftverkene våre, så vil det ikke være nok. Så vi er nødt til å ta denne prioriteringsdiskusjonen, og den må vi gjøre på en sånn åpen og fair måte, for der er ikke noe enkle svar. Der er det
Der det avhengig av prioriteringer som gjør det. Det finnes ikke noen sånn vinn-vinn-situasjon som gjør at vi får til det ene uten at det går på bekostning av noe annet. Så vi må prioritere. Og det en diskusjon som jeg kanskje savner at vi tar i litt større grad. Da. Og veie de ulike tingene opp mot hverandre. Og ikke bare være veldig for eller være veldig mot ulike tingene. For det må ses i sammenheng. Altså. Mm. Er det vassdrag eller vind du tror kommer til å bli svaret fremover? Altså, Norge er jo bygd opp på billig vannkraft, ikke sant? Med industrien og så videre. Norge hadde et konkurransefortrinn på utbygging av vannkraft. I dag, på verdensbasis, så er ikke vannkraft det som mest konkurransedyktig. På verdensbasis i dag så er det faktisk sol som den mest kostnadseffektive energibæreren. I tillegg til landbasert vind. Og klart, sol i Norge, ja, det mulighet for i bygg og sånne integrerte, men ikke i noen sånn stor skala, tror vi da. Og da det landbasert vind, og kanskje også etter hvert vind til havs når det kostnadsnivået kommer, som alternativ for Norge. For på vassdragssiden, ja, vi skal oppgradere de kraftstasjonene vi har, men det meste av vassdrag i Norge enten utbygd eller vernet. I Trøndelag så det sånn at cirka halvparten utbygd, og cirka halvparten vernet. Så der ikke det noen muligheter for noe særlig. Så har vi noen få anlegg hvor det muligheter til å gjøre noen oppgraderinger. Og det gjør vi for eksempel noe nede i Fiskenfoss, hvor vi bygger en helt ny kraftstasjon. Samme dammen, ikke noen ny regulering, og hvor vi får 40% mer energi ut av den nye kraftstasjonen vi får til den gamle. Det skyldes ikke at det har blitt så mye mer effektivt å produsere vannkraft eller strøm fra vannkraft. Det skyldes rett og slett at man bygde en stasjon på 40-tallet, så tok man ikke å utnytte alt vattnet i elva. Man bygde en dimensjonert den kraftstasjonen ut fra hva man trodde kraftforbruket var fremover. Og så var det tider med litt dårlig økonomi, og så smarte man ned på det. Og det det som gjør at vi kan da få 40% mer ut av den i dag. Men for vannkraftverk generelt, så ikke den muligheten. Da snakker vi om 5-10% hvis vi tar en full rehabilitering. Og vannkraftsutbygging i Norge dyrt. Det mye anleggskostnader. Det tunnelsprenging, det dambygging, det veibygging. Det gjør at sånn konkurransemessig i forhold til da, særlig per i dag da, landbasert vind, så ikke utbygging av vannkraft mer lønnsom. Kanskje snarere tvert imot. Fordi at kostnaden på utbygging av vindkraft, den har jo falt betydelig i de siste årene. Den fortsetter jo å falle, mens på vannkraftsiden så har den økt faktisk. Ja. Så det blir jo et dilemma. Så vi skal selvfølgelig oppgradere de anleggene hvor det mulig. Men det er ikke noe selvfølgelig at det kjempelønnsomt. For det jo litt av utfordringen. Når vi bygde ut kraftproduksjonen i Norge på 30, 40, 50, 60-tallet, så hadde vi et annet regime. Da var det jo fylkestinget som bestemte kraftprisen. Og da kunne vi foreta en investering. Skulle vi gjøre den investeringen, for eksempel i Meråker, så bestemte jo fylkestinget at da måtte vi sette opp kraftprisen, for da måtte vi finansiere utbyggingen av kraftverkene i Meråker. I dag er det et marked som bestemmer. Ja. Så det er en helt annen rammebetingelse å forholde seg til, som også gjør det mer krevende da, å bygge ut, med mindre vi klarer å finne lønnsomhet i det. Og det en forutsetning. Hvis jeg tolker deg rett nå, prøver å trekke en slutning ut fra det du sier, så sier du at vi kommer til å uansett trenge mer kraft. Det er nødvendig både for å ta tak i klimautfordringene, og fordi at det er en del av omstillingen av hele Norge fra oljenasjon til en grønn energinasjon igjen. Og at det er mye som tyder på at vind i våre del av områdene er veldig egnet. Da. Ja. Ja. Og da, altså jeg tenker jo at når vi bygde ut, altså vi ser jo at det er stor lokal motstand på vindkraft, mange plasser i hvert fall. Ja. Og når vi bygde ut vannkraften, så hadde vi jo det her kraftkommuneregimet, altså de kommunene som på en måte ga bort arealer og naturinngrep til vannkraften, kom jo godt ut. Ja. Vi snakker om rike kraftkommuner. Ja. Det ble kompensert for at de da måtte gi. Og så er vel mitt inntrykk at vi er ikke like raus når vi kommer til kommunene og spør om de vil avstå areal til vindkraft Nei. Som vi var Nei, til vannkraft. Nei.
det noe der? Ja, det tror jeg en utføring. Altså, for det første så jeg har jo forståelse at folk kanskje ikke vil ha en vindpark i nabolaget. Altså, det gjelder de fleste tingene. Om det en ny motorvei, eller et nytt industriområde, eller hva det så vil folk som bor i nærområdet, det, jeg kan ha full forståelse for at det kan være krevende. Mm. Og så er det sånn som du sier, når vi bygde ut vannkraft, så ble det betydelige ressurser tilbake igjen, eller verdier tilbake igjen i lokalsamfunnet. Det tror jeg vi helt avhengig av for å få aksept for vindkraftutbygging, også på land. Og så tror jeg det en ting til som jeg tror vi avhengig av, det at vi faktisk bruker den kraften i Norge til å skape lokale verdier, lokale arbeidsplasser. Det tror jeg også viktig. At vi argumenter at vi skal bygge ut noe for å være liksom Europas grønne batteri. Mm. Vi må bygge ut for å kunne skape arbeidsplasser og vekst og utvikling i Norge og Trøndelag. Det må være hovedargumentet for utbygging i tillegg til klima, da, selvfølgelig. Ja. Vi kunne snakke mye om det her, men jeg har lyst til å snakke litt med deg også om en annen veldig viktig side av virksomheten deres, altså det her med bredbånd. Mm. Der jo NTE har vært veldig aktiv i forhold til å sikre trøndere da, også langt ut i bygden, bredbånd. Mm. Hva har vært motivasjonen for det her da? Det der følger vi egentlig av historien vår, så vi med kraftutbyggingen da, altså, hvorfor vedtok fylkestinget utbyggingen av eller etableringen av NTE og byggingen av kraftstasjonen i Follefoss? Jo, det var for å få utvikling i Nord-Trøndelag. Mm. Vi trengte strøm for å utvikle Nord-Trøndelag. Mm. Og så har vi gjort det i snart 100 år. Og samme tenkningen lå egentlig bak fiberen. Hva er det som neste store infrastrukturutbyggingen som vi trenger for å videreutvikle Trøndelag? Mm. Og det er fiberen. Mm. Og den gangen vi startet, det var noen fremsynte folk som så at dette behovet kommer til å komme fremover, selv om kanskje behovet ikke var så veldig stort akkurat da. Nå er vi tilbake på begynnelsen av 2000-tallet. Mm. Ved at vi satset på fiber som teknologi, som jo har en uendelig kapasitet. Når den først er bygd, så ligger den lenge og har uendelig kapasitet. Og vi ser nå at nå, etter hvert, som nye produkter og tjenester, som bruker mer og mer det vi kaller båndbredda, så bruker vi faktisk mer og mer av den kapasiteten og de andre teknologiene. Og så er kobbernettet til Telenor, da, som mange trodde skulle være det skulle være nok igjen i all overskuelig fremtid, så var det nok. Det saneres jo nå, for det er ikke godt nok. Og selv om du får masse flere G-er i disse mobilnettene, både 5G og 6G og 7G, så trenger vi fiberen i bånd. For at jo flere G-er du har, jo tettere også flere mobilmaster må du ha. Og mellom hver mobilmast så går det en fiber. For det er det eneste som klarer å håndtere de enorme datamengdene som skal gjennom det systemet etter hvert. Derfor så blir den digitale infrastrukturen så viktig. Og da må vi passe på at den ikke bare kommer tettbygde strøk til gode, men at den også kommer hele Trøndelag til gode. Akkurat på samme måte som strømmen, sant? Det var ikke bare de tettbygde strøkene av byene som skulle ha strøm, også de ute i distriktene skulle ha strøm. På samme måte tenker vi nå rundt fiberen. Og det er derfor man har kommet opp med den bygda fibermodellen i NTE, som nå brukes på nasjonal basis, hvor man da inngår en dugnad. For det er klart, vi som et selskap, vi kan jo ikke bygge ut fiber med mindre vi finner lønnsomhet i det. Men veldig ofte så er det ikke så mye som skal til. Det kan være noen få kroner som skal til på toppen. Og da har vi hatt fremsynte kommuner i Nord-Trøndelag og Trøndelag, som har gått inn med den biten som mangler. Og folk har også vært villige til å betale litt ekstra for å få koblet opp fiberen, nettopp for å få fiberen hjem til seg der de bor. Mm. Og det tror jeg blir kjempeviktig, for da, både for næringsutviklingen i Trøndelag, ikke minst for bolyst, at folk kan bo og jobbe der de vil. Da, da blir fiberen en like viktig infrastruktur fremover og i dag som det strømmen har vært frem til nå. Ikke sant? Det henger veldig godt sammen i den sånn, totaltenkningen vi gjør. Da. Og i så måte er vi jo i en veldig spennende tid da, altså du kan si at det er jo vanskelig og finnes veldig mye positivt med denne koronapandemien vi forhåpentligvis snart er over med. Men akkurat det der med å illustrere hvor mye du kan gjøre fra hytta eller fra heimen eller fra bygda og at du ikke trenger inn til byen og storbyen for å jobbe, det er jo virkelig blitt virkelig gjort. Ja, du kan også bo på Steinkjer eller i Grogn eller i Leksvik og jobbe i Trondheim uten å trenge å reise inn hver dag og bruke masse tid på det. Gitt at du har den fiberen i husveggen. Mm. Derfor er det her så viktig for oss. Mm. Pass på at du ikke får et sånt digitalt klasseskille med dem som har og ikke har. Så derfor så har vi fullt trøkk på videreutbyggingen. Fremdeles er det alt for mange Trøndelag som ikke har fiber. Mm. Og vår målsetting er at alle i Trøndelag skal ha fiber der de bor.
Jeg hører jo, Kristian, at du dypt og ekte engasjert i jobben din. Artig å snakke med deg. Men når du ikke tenker strøm og vatten og vind og fiber og alt mulig, ja. Da tenker du brennvin, er det sånn? Ja, ja, da tenker vi brennvin. Ja. Ja, jeg bruker jo mye tid på jobben. Det ikke nødvendigvis at jeg sitter på kontoret, men det klart jeg bruker mye av tankevirksomheten, og du diskuterer med folk og er engasjert og så videre, men det klart det viktig å ha litt andre ting å tenke på. Ja. Så, da har du engasjert deg i brenneri. Brennerivirksomhet, så det har litt sammenheng med at jeg er godt kjent med dem som driver Bygård på Steinkjer her. Bygård er jo en svært gammel gård i Steinkjer, hvor det var kommersiell brennevinsvirksomhet på 1800-tallet. Mm. Vi har vært og letet litt i gamle arkiver og funnet liksom dokumentasjon tilbake til 1835. Mm. Så holdt den på frem mot slutten av 1800-tallet. Så der den store steinbygningen du ser på Bygård, så ikke vet hva det er, det er altså det hele det bygget var brennerivirksomhet på 1800-tallet. Mm. Så der var vi da en kompisgjeng som da fant ut at i stedet for å begynne å brygge øl, som så mange andre gjorde for noen år siden, så startet vi et lokalt brenneri i de samme lokalene da, som byen brennere var da, tilbake i sin tid. Mm. Så det gjorde vi kanskje 4-5 år siden da, med masse søknader og tillatelser og alt mulig, og fikk importert et ordentlig hemmingsapparat da, ikke sånn som stod på bygden ellers. Ja. De har vi til utstilling, de lokale hemmingsapparatene. Og så satte vi i gang da, og begynte litt med gin, for den skal ut lagres, og så etter hvert akkevitt som skal lagres på fat først da. Så der møtes vi hver tirsdag og litt torsdag av hvis det behov for det, og så ordner vi litt og tappe og distribuere og klekke ut nye gode smaker ja. Som kommer på et pol i Trøndelag. Da. Ja. Fordi at det her er jo avanserte greier, og så jeg tenker at det er jo ikke bare å hive opp i noen karve og røre rundt og lage det. Altså jeg tenker jo det at jeg husker jo helt tilbake til min tid som landbruksminister for 20 år siden, ikke sant? At jeg møtte disse folkene som jobbet med akevittens venner, og det å smake seg frem til de reseptene som virkelig, virkelig treffer, da, og skal passe til ulik mat og ulike ganer. Det er avanserte greier, da. Ja, så vi vet jo hva som er oppi. Skal det kalles norsk akevitt, så skal det jo være karve og eller dill oppi, og så skal det ligge på eikefat i minst 6 måneder. Ja. Og når vi startet, så trodde vi at det finnes jo sikkert noen oppskrifter litt her, litt der, som står liksom, litt sånn og sånn, men vi fant ikke noe ting. Så det har vært sånn prøving og feiling. Mm. Med ulike resepter og litt mer og sånn, også i tillegg til karve og dill, så har vi mange andre krydder oppi også da, etter hvert. Og så handler det om å smake seg til det, ikke sant? Og så er det ulike tønner med ulike størrelser som er brukt, som er mer eller mindre brukt, ikke sant? Og som setter ulike smaker. Ikke bare ulike fat, men egentlig for hver gang, altså andre gangen du bruker fatet, så smaker det annerledes enn første gangen, selv om du har akkurat det samme oppi, og det ligger akkurat like lenge. Så det der er jo litt av skjermen, og det er det vi koser oss mest med, liksom å prøve oss å, ja, hvordan blir liksom årets juleakkevitt? Jo, da må vi ha litt mer sånn, og så må vi ha litt mindre sånn, og så sitter vi og smaker oss frem da, og så til slutt da, så blir vi at der har vi. Og så er det bare å sette i gang og tappe og produsere og ja, filtrere, og, ja. Så det er kjempeartig. Og her er det selges på Vinmonopolet? Her er det selges på Vinmonopolet. Selges i hele Norge. Ja. Ikke vi er på, du må bestille da, så men de fleste pol i Trøndelag har jo det. Mm. Og særlig på innredet her, men også i Trondheim. Og jeg var på en liten Oslo-tur nå i ferien på polet på Aker Brygge. Der var vi på øverste hylle i gin-hylla. Mm. Stod det også 8-10 rader med gin fra By Brenneri. Og det er jordbær og citrus og vanlig gin, så det var artig å se. Ja. Ja, jeg skjønner jo at det der må være en artig hobby. Mm. Og utover det så har jeg forstått at det er virkelig å koble av, det er du som mange andre i Norge, det er fjellet, det er hytta, ja. Og det som gjør at man samler energi igjen. Ja, klart når du har en jobb som her, så er du helt avhengig at du klarer å skru av knappen innimellom. Og det å dra på hytta sammen med familien i helgen, hvis jeg heldig har hytta oppe i Snåsa, det er balsam. Da tar jeg meg så fort igjen, gjør helt andre ting. Ja, trenger ikke å, men en liten fisketur, en liten fjelltur, en liten jakttur, eller en liten padletur med kajak, eller ja, et eller annet, det er herlig.
Og med en liten akkevitt medan på det. Det blir alltid en liten akkevitt. Kristian Stav, tusen takk for at du tok deg tid til å komme på besøk til oss her I kaffepraten på Trønder TV. Tusen takk at du kom. Kaffepraten I samarbeid med Snåsavann, ren natur. Nea Radio, verdens beste trønderradio. Trøndelag Kraft, vi gir hele Trøndelag Kraft. Og Norauto, biler for alle.